Jeg setter meg her. Hei. Skjut! Du tenker på intervjuet med statsministeren der han avslører at han skal trekke seg? Ja. Du lurer på om det skal på forsiden? Vi blør velgere left and right. Og hvis ikke vi klarer å snu den trenden, så er det over og ut fra hele Arbeiderpartiet. Jeg velger å kalle det en krise, jeg. Kan ikke jeg få bli helseminister? Må det være en kvinne. Du må finne noen andre. Hva med deg? Jeg er ikke kvinne. Er ikke det Gro? Ta henne, da. Ta henne, hva mener du? Til ministerposten. Hva er det som er anledningen? Skal vi ønske Gro velkommen? Er fru Brundtland her? Hun er lege. Og så har hun i tillegg gått på Harvard. Ja, ja. Ingen er perfekt. For Arbeiderpartiet. Ja, skål da. Du skal på jobb i morgen, at de jobber. Det er viktig. Du må slutte å være så herselig flink hele tiden. Nå må du ta ansvar. Du må sørge for at disse to mannfolka drar i samme retning. Partiet først. Hvis Reiulf Steen kanskje har lekket regjeringshemmeligheter til en møbelande på Jessheim, skal vi ikke gjøre noe? Jeg beskytter ikke Reiulf. Reiulf! Han beskytter partiet. Alle er under makt. Til og med Reiulf Steen. Kjære kamerater. Sånn ser altså vår nye regjering ut. Betyr det at Brundtland ikke lenger er med i regjering? Jeg stemmer. Har vi fått nok av dette her? Og at det er galt med deg? Kom ut! Har du tenkt å la dette fortsette? Eller vil du bli statsminister?